Hallo og velkommen til en ny episode med Pisspreik. Takk for all the love på forrige episode. VVG-episoden, of course. Ja, stemmer. Of course, shout out til Jones og boysa. Vi recorder så hektisk om dagen at vi glemmer litt hva som kom ut hvor tid. Shout out til Red Bull Norge for spons. Så takk for det. Please, spons oss nå, med en gang. Vi skal kanskje, eller kanskje ikke, ha et møte med deg snart. Så vi bare starter tidlig. Jeg har med meg min akkompanjon Carl i dag. What do you do? What do you do? Og så har vi med oss Eirik Aas. Eirik Aas. Og du er? Bergensrapper. Bergensrapper. Det er liksom hele titelen. Jeg er rapper og musiker. Ja, men jeg sier bergensrapper fordi at folk tenker på det som en egen ting. Hvis du skjønner hva jeg mener. Hva da? Har du skrudd av viften her? Fuck. Jeg skal skru av viften her. Du, altså, du er en gud, altså. Du er kjempeflink. Ja, ja. Nei, jeg bare... Jeg kom på da. Ja, men ja, bergensrapper, rett og slett. Og han har kjørt i en kjempesøt hvit Tesla til fuckings Nordheimsund for å spille en podcast. Det er, ja, det er sterkt, altså. Ja. Så... Kan jo legge med at det er mine foreldre sin Tesla som jeg kjører med, men... Jeg tenkte... Jeg har ikke lyst til å skritte på meg noe jeg ikke har enda. Ok. Så det er humble til det... Ja, til må det være humble. Humble til the beginning, altså. Ja da. Ja. Nei, men bergensrapper, Eirik skal gi ut album, har gitt ut album faktisk, for 2 uker siden. Jeg vet ikke, jeg vet ærlig talt ikke når denne episoden her kom ut, men forhåpentligvis så fort som mulig. Så ja. Det er litt av grunnen til, eller ja, litt av grunnen til at han er her. Det er veldig rart, Charlotte Lavrand Sunde, han sa at «Yo, Eirik Aas, han har bra musikk, han må du få på». Og så gikk jeg inn og sjekket, og så bare sånn «Ja, hørte jeg på alle låtene før, noen av låtene lå allerede i spillelisten min». Så var jeg sånn «Ok, skriver han ned». Legit, 2 timer senere så tikker det inn en DM på Pissbreak. «Yo, Eirik Aas her, artist, skal vi gjøre podcast?» Jeg bare «Of course». Jeg tror faktisk jeg måtte virke litt kul sånn. Ja, jeg må nett sjekke ut at alt det. Jeg tror faktisk jeg skrev noe sånt. Ja, altså det var hyggelig det. Ja. Altså en ting dere skal få krets for er å svare veldig raskt liksom. Ja, men det altså jeg digger folk som i hvert fall gir et svar også, sant? Det er mange som du sender melding til og så bare read at de. Ja. Altså tell me about it. Hvor mange collabs og sånt har du prøvd på og bare blitt videre liksom? Jeg har en på platen nå, men da fikk jeg kontakt, og så bare ble det, av og til så skal du liksom kontakte folk som er liksom mer profilert enn deg da, og da har jeg ikke fått svar, men det går greit liksom, skjønner jeg mener, det er ikke så nøye. Men jeg er litt forsiktig når det kommer til å sende, altså det er jo liksom, kan jo ta det litt personlig hvis ikke du får svar, så tenker du kanskje at du er dårligere som artist, eller de ikke liker deg, skjønner jeg mener. Ja. Men så er jeg litt forsiktig med å sende liksom masse, vil du collab? Og så kan jeg bare si ja, og så har ikke du helt tenkt deg om vil du lage en låt med denne artisten, eller er det bare fordi at den er større? Sant? Ja, nei, det, jeg tror, jeg aner ikke hvor mange sånne meldinger man har sendt meg, og bare aldri fått svar. Det er jo, vi er relativt lavt profilerte enn så lenge i hvert fall. Begynner å komme oss litt nord også. Ja. Men det er mange som har sendt det, og så er det bare red. Og bare sånn, ok. Du kan i hvert fall si nei. Bankegal, Charlotte, du kom med veldig... Hvis du vet hvem han er. Ja, han vet hvem han er. Ja. Nei, vi sendte en DM til han, og han bare... Du, sorry boys, jeg har ikke tid til det her nett nå. Digge contentet og fått det opp mange ganger, men kanskje en gang i fremtiden. Ja. Ellers så kan du bare si nei. Det er ikke så vanskelig. Nei. Men vi sender utallige DMs for å prøve å få på gjester. Så svar ja helst, men det er jo da at du kan bare si... Ja. Ja, og så er jo det, så når du får mange nei, så er det liksom ikke så farlig lenger, liksom. Eller jeg har i hvert fall blitt bedre til å ta, liksom, bare sånn, ok, greit, jeg går videre. Men det er jo da, og da kan du, altså det er jo mange, er faktisk noen vi har sendt DM til, som har takket, eller som ikke har takket nei, men som har ignorert melding på enten Instagram eller TikTok, og så har vi faktisk fått dem på i etterkant. Som er litt morsomt. Vi trenger ikke outa noen her og nå, men... Nei, jeg er veldig curious på hvem det er. Åja, du... Jeg vet ikke. Ok, nei. Men ja, så da også har skjedd. Så, men ja, du er her rett og slett fordi at du skal droppe album. Ja. Og da albumet skal hete? Posttraumatisk kjærlighetsforstyrrelse.
posttraumatisk kjærlighetsforstyrrelse. Mm. Og du dropper, da blir den 1. mars? 1. mars, på min 28-årsdag. Damn, mm. Okay. Symbolsk dag. Symbolsk dag. Ja, ja. Er du worried at veldig mange andre norske artister akkurat har slippt plata selv? Jeg tror det er liksom sesong for at de norske artistene, eller liksom, dette er liksom høysesong for plateslipp. Så. Ja, helt ekstremt mange. Nå, kjære til Tyr, by the way, har du hørt plato hans, eller? Jeg har hørt noen låter. Ja, ja, vi hørte på den frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake, fra Bergen, ja, i helge. Og han skriver ekstremt godt, ass. Så kjære til, til han. Men det, ja, som sagt, mange artister som slipper musikk om dagen, og Eirik Aas er selvfølgelig en av dem. Ja. Og hvor lenge har du jobbet på albumet nå? Fra jeg startet har det gått 1,5 år. Og det er cirka 1,5 år jeg har funnet ut at jeg bruker på å lage et album. Da. Så det er liksom først litt sånn eksperimentering og feiling, og så skriver jeg, og så tar det litt tid å ferdigstille. Ja. Mm. Og hva er låtskriverprosessen din? Det er egentlig å, jeg tror jeg lager ganske mye, så jeg tror jeg bare lager låter, og så sender jeg litt låter til venner, og så ser vi hva de liker og sånn, og så etter hvert når jeg har stort nok bunke med låter, så ser jeg kanskje hva som jeg bør gjøre og hva jeg ikke bør gjøre, så jeg prøver å feile litt egentlig, ganske lenge, og så hører jeg veldig mye på musikk fra andre og blir litt inspirert og fører ned notater. Altså det er bare en flytende prosess. Veldig interessant, ja, veldig interessant da med at hvis du sender til, altså de vennene du sender til, er det helt vanlige dødelige som vi kaller det, eller er det folk som er musikkinteresserte og liksom driver med musikk og sånt? Både og. Jeg har liksom jeg har funnet noen venner som kan si litt sånn litt kritiske ting også, skjønner man. Og det har vært litt viktig for meg, å ikke bare ha liksom folk som bare sier, ja, den er fet, eller... Så jeg prøver liksom å ha folk som har vist interesse for det jeg holder på med, da. Og som kan si at dette var kult, eller kan si at... ja, det er ikke alltid så flinkt å si at det ikke var fett, da. Men jeg kan merke det litt, da. Så jeg prøver liksom å... For jeg sitter ikke med alle svarene, så jeg prøver liksom å bruke folk rundt meg til å... Til å styre meg litt hvor jeg skal gå, da. Ja. Mm. Det er ikke helt sånn her, du får ikke sånn tilbake med en sånn fire on mute type kommentar, liksom. Nei. Da har det ikke vært bandet mine. Fire on mute. Det er så masse... Den er vond å få. Ja, den er vond å få. Ja. Men nå er alle Universal-songer fire on mute, da. Ja, alle mine låter er fire on mute nå. Jeg har fått noe fire on mute før. Dette, ja. Liksom. Ja. Det var liksom, ingenting. Det var liksom, jeg synes det var litt, altså jeg tenkte det at hvis jeg ikke la musikken min ut på TikTok, det er jo veldig mange som skriver ting på TikTok da. Ja. Så tenkte jeg det at, at altså, hvis ikke du er der folk hører musikk og sånn, så får du liksom aldri musikken din ut. Så jeg var liksom bare sånn, ok, jeg gleder ikke meg til første Fire on Mute, men jeg tenkte at det er et nødvendig steg å ta. For jeg må få hat, for å, på en eller annen måte så er det sånn hate it or love it, liksom, du må bli hatet eller elsket. Ja. Hvis du ligger litt der imellom, så kan det være litt sånn mindre interessant noen ganger. Og uansett hva du poster på nettet, så vil det være folk som sier, Og da er jeg litt sånn, til deg som hater på oss da, av to hvite gutter på et podcastrom, og så har jeg laget podcast du da. Skal vi se hvor langt du kommer. Det høres veldig selvgod ut da. Men det er litt sant, altså, du må ha litt respekt for gamer da. Altså, jeg har prøvd å lage musikk selv, og det er faen ikke enkelt å finne ting som hitter. Jeg tror største sangen din er litt over 560 000 streams. Stemmer det? Ja, det er liksom den mest populære nå. Og det er vel den mest populære låten jeg har skrevet alene. Men jeg har også vært med i Hester V75 som rappgruppe. Da har vi kanskje litt større låter, og så har jeg en låt med Verdensrommet som et band som har gått litt bedre. Men ja, stemmer. Men det er ikke, det fant ikke alle som klarer å få 500 000 streams på, eller sånn samlet på Eirik Aas under beltet ditt. Hvor mange streams har du? Det jeg faktisk vet jeg ikke. Men jeg har jo mange låter, så det samler seg sikkert opp litt streams. Sånn ballpark da, hvis du skal tippe. Hvis du skal tippe.
Jeg tipper kanskje at det er noen... For jeg har faktisk nøyaktig... Nei, det er ikke det. Nei, altså, jeg har liksom... Jeg tipper kanskje at det må... Det er jo i hvert fall over 1 million. Og det er jo kanskje noen millioner, da. Jeg vet ikke. Hvis du har skrevet... Hvis du har co-skrevet andre låter i tillegg, ja, så tror jeg du er bikket langt over 1 million, ja. Ja. Nei, jeg har nok bikket over 1 million. Men jeg vet ikke. Men samtidig så er jeg litt sånn forsiktig med å se for mye på tall. Det er liksom nylig jeg har begynt å... For at jeg var veldig redd for at det liksom skulle påvirke den kreative prosessen, ja, da, skjønner du hva jeg mener? Å være sånn, se på tall, og så liksom på en eller annen måte miste meg selv i tallet, da. Men, ja, men nå... Med å catche oss selv og se litt for mye på tall av og til. Ja. Men det er noe med det også, og det er også det at jeg skjønte det, at hvis jeg ikke skal forholde meg til tallet i det hele tatt, så holder jeg ikke på med noe så kommersielt som jeg har lyst til å holde på med. Så jeg må forholde meg litt i tall, men jeg må også prøve å holde meg litt igjen, og da jeg bare sånn, gjør dette de riktige grunnene, liksom. Jeg vet ikke om du kan relatere til dette her, helt tatt, men nå har jo du en låt som har bikket 500 000. Målet ditt når du tar ut en låt, hva er liksom minimumkravet du setter for deg selv på streams? På en låt? Ja, sånn, eller så blir du litt skuffet. Jeg tror på en måte at jeg... jeg vet egentlig ikke, men jeg har alltid lyst på mer enn det jeg har, på en måte. Jeg er litt sånn. Sånn fungerer jeg på en måte litt. Så, og jeg mener jo at den på 500 000 kommer til å bikke 1 million og fortsette. Det er en god låt, skjønner jeg med det. Mm. Så jeg sa jo det, liksom. For den fikk veldig... Den fikk ikke så bra start. Og starten kan ha litt å si for hvordan på en måte låten går. Ja. Så den har liksom jobbet seg litt oppover. Og da husker jeg liksom at det var kanskje på 200 000 eller noe. Og så sendte jeg melding til han, produsenten, og bare sånn, den er banger liksom. Den kommer bare til å fortsette liksom, og den kommer til å bikke 1 million. Så jeg tror jo på en måte at han fortsetter da. Ja, da vil jeg også tro. Det er jo litt sånn, i tillegg hvis du har musikk ute, og jeg jobber jo for et band som fotograf, og du ser jo da at nå har de nylig sluppet plata selv, og da ser du at den som har mest stiger bare mer og mer og mer, for at når folk går inn på plata da, eller inn på profilen på Spotify, så tar de som oftest, ok, den har folk hørt mest, da er det sikkert den som er best, eventuelt. For folk er så enkle. Det er jo. Folk er så enkle. Ja, og det er jo derfor vi har også pinnet 4 eller 3 videoer, kan du pinne, på TikTok, med de som er mest views, basically. Fordi at folk ser tallet og bare, wow! Ja. Og så går de inn og så ser de. Det er ofte ikke de samme låtene som er vel tippet at går det gjør det bra, og så plutselig så er det et eller annet med den låten som gjør at... Faktisk? Ja, det er av og til, jeg tar av og til litt feil der. Men den hadde jeg en ganske god følelse på. Og da er jeg sånn, hva var det jeg sa? Hva var det jeg sa? Men jeg har også tenkt at mange låter skal gjøre det bra, og så gjør det ikke det så bra. Ja. Det er liksom vanskelig å forholde seg til det. Men med tanke på nye albumet, ja. Hva låt, hvis du skal anbefale en låt fra, eller vi anbefaler selvfølgelig hele albumet da. Ja. Men kan du, har du en favorittlåt på albumet? Ja og nei. Men hvis jeg skal si ja, så er det en låt som heter Aldri følt det samme, som jeg har sluppet allerede. Fordi den har på en måte blitt, når jeg jobber lenge med noe, så blir det liksom, får det liksom et spesielt sted da, skjønner jeg mener. Så har vi laget en veldig kul video til den, og jeg har lagt veldig mye arbeid i den låten. Så den er liksom personlig ekstra betydning for meg. Men jeg tror at jeg jobber veldig som, at jeg ser på meg selv som en albumartist. Så hele pakken er liksom, det er like viktig som en låt på en måte, eller viktigere. Det er akkurat mer som at albumformatet har jeg 10 låter til å fortelle en historie på en måte. I stedet for at jeg har en låt, og så prøver jeg igjen og igjen på den ene låten. Så forteller jeg heller historier gjennom album, på en måte. Det er faktisk ganske interessant, og da tror jeg, er det litt ny type, eller ting som har vært en ganske populær ting
gammelt. Jeg tror det er old school. Old school, og så død litt ut, og så kom det litt tilbake igjen. For jeg tror et av de beste albumene som jeg synes så langt i, ja, fra 2020 og oppover da, er sikkert The Weeknd sitt album, Dawn FM. Ja, hva tenker du i forhold til storytelling på en måte? Ja, eller, sånn, ja. Eller med tanke på hvor bra hele den pakken er. Har du hørt det albumet? Ja, jeg er veldig fan av The Weeknd, men ja, jeg har hørt det. Jeg har hørt liksom, ja, på mye forskjellig. For når du, da var du som introduserte meg, for da var han introduserer meg for det meste av musikk. Han er mye mer kulturell enn meg, skulle jeg si, på det andre. Ja. Men ja, det er mer sånn at albumet i seg selv har et konsept, ikke nødvendigvis storytelling. Nei, men det er bare hele pakken du får da, ja, ja, av det albumet. Det er sånn, ja, du kan også sette på en låt og fortsatt digge den. Men det er liksom, ja, det er et album du kan høre fra start til slutt da, som er tiltenkt på den måten. Og det er jo sånn, jeg lager jo låter, og så setter jeg av og til sammen liksom story i etterkant, at det er ikke sånn at jeg sitter meg ned og skriver. Jeg har en, det lager seg litt av seg selv, men jeg tror, så jeg tror på en måte at det kan sammenlignes litt på den måten av at det er ikke en direkte, men jeg prøver å lage en utvikling i albumet, jeg prøver å lage en kurve, akkurat som man forteller en film eller en historie på en eller annen måte. Og så liker jeg også de konseptuelle tingene med et cover som hører sammen med tekstene, som pressebildene er også tenkt gjennom, og hvis jeg hadde hatt en logo, så er det så godt også. At det er liksom et konsept og et totalt bilde av noe da. Ja, nei, det er jævlig kult. Jeg skjønner ikke for å få det til. Altså, jeg har prøvd å mekke rundt på, mekke litt musikk selv. Og så gått inn på GarageBand, men jeg får ikke ha metronomen en gang, så jeg skjønner ikke. Bro, får ikke ha metronomen en gang. Nei, altså, jeg synes det er stor kreds til artister der ute som bare får hele pakken, liksom. Det er jo en prosess, det er jo da. Og det, hvor lenge har du prøvd av musikk? Jeg produserer ikke selv, så jeg jobber med produsenter. Hvor lenge har du skrevet da? Har jeg skrevet, sier det i den nye låten, Tida med musikk, og jeg regner fortsatt. Så det er liksom, på en måte, hvis du skal ta det veldig langt tilbake, så spilte jeg litt trommer når jeg var liten. Og så lagde jeg en rap på ungdomsskolen, og som jeg skjønner ikke, men jeg gjorde alle de tingene der. Ja, ja. Men liksom, jeg har liksom gjort det liksom daglig i 10 år da, på en måte. Og så har jeg også prøvd å lage beats, og i fjor så var jeg veldig sånn, skulle lage noen beats, men det er ikke, jeg er ikke spesialist på å lage beats, liksom. Nei, ikke noe. Og jeg tror jeg er mer sånn allrounder, liksom, som på en måte liker å være litt involvert i alle typer ting. Og jeg liker også å være i studio når vi lager beatsene. Ja. Så da er jo det gjerne sånn at det musikalske uttrykket skal jo være meg, på en måte. Selv om jeg jobber med en produsent, så er det sånn, hva vil du gjøre, på en måte? Ja. Hvordan skal vi? Og så er jo det, så det blir jo litt sånn at det må være, ta i alt, på en måte. Mm. Grovt. Mm. Ok. Jeg leste biografien din på Spotify. Ja. Og først og fremst er det faktisk skrivefeil der. Ja. Jeg kan fortelle. Du kan telle etterpå. Der står her står det med de tre kritikere hos det albumene med lyset slukke, verden eller ingenting og maler byen rød i bagasjen, komma, er Eirik Aas er snart aktuell med sitt fjerde album. Så det er en ekstra R der. Den fikser vi. Det, men, ingenting er perfekt der. Ingenting er perfekt. Men det som står da er at du formidler, formidler personlige historier gjennom dine tekster. Ja. Har du gått gjennom masse shit siden du skriver såpass dypt? Nei, altså, jeg føler jo at jeg på en måte har levd et vanlig liv som alle andre har, på en måte. Så jeg føler ikke at jeg er noe mer spesiell, eller min historie er noe mer spesiell. Så jeg liker jo å tenke at jeg på en måte har liksom relaterbare historier. Men jeg har jo på en måte satt ord på mange følelser da, for jeg har jo holdt på med dette hele tiden. Så jeg vet ikke, jeg tror kanskje sikkert i forhold, eller det, liksom, jeg kjenner noen som har gått gjennom mye mer shit enn meg. Si men sånn. Men det er da som du sier at jeg synes du er veldig flink til å sette ord på følelser. Ja. Og da er det ikke for alle, skulle jeg si. Da er noe du må trene på, eller at du bare har det innebygd da. Ja, og det er jo på en måte, så jeg mener jo at man kan skrive
om ingenting også, hvis man vil det. Hvis man kan skrive godt nok. For eksempel, jeg er veldig fan av en forfatter som heter Knausgård. Og han skriver basically bare lange historier om ingenting. Skjønner du det? Ja, ja. Og det er jo liksom... eller han gjør jo det, men at det går litt sånn tregt, sant? Og så beskriver han alt så fint på en eller annen måte. Så jeg liker litt den der storytellingen, og jeg er på ingen måte liksom best i det det finnes artister som er helt syke der, liksom. Men det er der jeg prøver, og det synes jeg er interessant, da. Hva er historien til nye plater, da? Kjapt fortalt er det at jeg har liksom... jeg kan ta dere igjennom, på en måte, en liten reise. Ja, det er det. Og så, jeg var jo med i Hester V75, som er på en måte en... det er jo en rap-gruppe. Vi er liksom noen gutter som lager rap om å være unge og fester, på en måte. Sånn. Og liksom bare ha det gøy og sånn. Og så ble jeg sammen med... gikk inn i forhold, da. Ganske seriøst forhold. Og så skulle jeg lage liksom denne festmusikken, og så var jeg i forhold, så bare tenkte jeg sånn, et eller annet som er litt sånn rart med å fortsette skrive disse tekstene, når jeg egentlig er i forhold, skjønner jeg mener. Så lagde jeg to album som på en eller annen måte jeg ser på som forholdsalbum, da, der jeg er der. Og så ble det slutt med det forholdet, og så har det liksom vært noe to album som handler litt om at jeg må på en måte finne meg selv litt igjen i en alder av, liksom, jeg husker ikke når det var, jeg 25, men rundt der da. Og da er det sånn, da er det mange ting som jeg på en måte ikke har, som jeg har på en måte opplevd, men kanskje må oppleve litt senere enn mange andre, skjønner du mener. Jeg må liksom møte nye, eller liksom, skjønner du mener, dating, Tinder hadde jeg jo ikke hatt før jeg var 25, skjønner du mener. Vi gjør alle de tingene, og liksom når det kommer til festing, og da har jeg på en måte ikke... da sto jeg litt der og bare sånn, faen, nå kan jeg på en eller annen måte gjøre alt det jeg ikke har gjort før, som veldig mange har tatt litt sånn mer gradvis da, opp igjennom. Og jeg har gjort mye, jeg har jo vært og spilt masse konserter, men da har jeg alltid på en eller annen måte vært litt sånn, på en eller annen måte litt sånn fornuftig og balansert. Så det var liksom, ikke tenkt at det skulle være sånn, men det ble litt sånn den der, maler byen rød for meg, så det er den platen før. Den betyr liksom å gå ut og feire noe, men samtidig så er det liksom maler byen rød, det føler jeg også er liksom at hjertet ditt er på en måte helt knust, og det kommer fra en setning som er sånn, maler byen rød med det knuste hjertet mitt, tenk deg, skjønner du hva jeg mener? Ganske sånn dypt, men det skulle være en festplate, så det handler om festing og gøy ting og møte med liksom singellivet da, rett og slett. Og så er denne platen som heter Posttraumatisk kjærlighetsforstyrrelse, den er litt mer at dette er et sted som jeg begynner å kjenne til. Og også ser litt det der at den ikke så på en måte naiv og positiv til det. Den er litt mer sånn ettertenksom på en eller annen måte. Og der jeg på en måte ser også at jeg finner meg selv et sted som er på en måte... Jeg har et albumcover der jeg sitter alene på et rom med høen med lignende på sengen og... På en måte, den er litt mer sånn, da er jeg på en måte, sitter alene på kveldstid, liksom. Den er litt mer, det er en annen stemning da, men som også henger litt sammen med den der, for dette er jo ikke bare fest, på en måte, det er jo ikke bare det. Og så er den litt mer sånn, ja, litt annerledes. Så det er jo på en måte sånn jeg ser på katalogen min da, så langt. Og så, når du har gitt ut dette, har du allerede begynt å skrive til neste platte, eller? Nei, så nå er jeg på en måte helt... det er bare, hva faen liksom, jeg har brukt så mye tid på denne her tingen her, at jeg står liksom litt på... kan liksom gjøre hva jeg vil nå. Og jeg har jo noen låter som jeg har lyst til å fortsette med, men ja, jeg har ikke peiling. Nå står du egentlig på... Men jeg gleder meg som faen til å komme i studio igjen. Jeg har bare gjort masse ferdigstillinger i det siste. Mastering og finishing og coverart og konsertplanlegging og produksjon og alt mulig. Ja, kjærlighet. Vi skal faktisk se Eirik Aas live om en og en halv veka nå. Da gleder jeg meg voldsomt til faktisk. På Parkteatret. På Parkteatret i Oslo. Ja. 9. mars. 9. mars, stemmer. Ja, da gleder jeg meg skikkelig til. Da blir det en fullstappet helg for vår del. Da jeg tror det blir dritkult.
Det blir en veldig fet konsert, og jeg skal på en måte ikke promotere for mye om den, men jeg har liksom lyst til å lage noe som du kun får med deg denne gangen, skjønner du hva jeg mener? Mm. At det blir liksom en, det jeg mener er liksom en, eller det skal være liksom en slags musikalsk reise med hva jeg har gjort de siste 10 årene, med fokus på dette albumet. Og så har jeg gjør noen sceneproduksjoner som er bare sånn tullete på den måten av at jeg ikke kommer til å tjene så mye, for det koster ganske mye. Så da er det liksom sånn, det er sånn drømmeprosjekt da, skjønner jeg mener. Ja. Og det tror jeg blir jævlig fett for de som er der også, at de får noe som jeg kanskje kun har muligheten til å gjøre nå, og så neste gang jeg gjør noe, jeg må gjøre noe helt annet. Sånn er det av og til. Er det utsolgt? Nei, det er ikke utsolgt. Så jeg jobber som faen med å selge billetter siste tiden. Hvor mange tar Parkteatret? 500. Rekner du med å selge ut deg? Altså, jeg har jo egentlig en sånn evig optimist, som, sånn som du, som måtte... Jeg har jo alltid supertro på alle tingene jeg gjør. Mm. Men det kan jo være at jeg ikke gjør det. Men jeg kommer til å gjøre det jeg kan for å selge så mye som jeg kan. Men det kommer til å være masse folk der, så jeg tror på en måte... om jeg greier å si utsolgt eller ikke, det er liksom... Det får vi se. Det jeg jobber for Nora Gunslinger, de sier da utsolgt pluss 50. Det er der du sikter for. Ja, for da får du ekstra tight. Ja, da får du ekstra tight. Og så det er veldig, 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 veldig salgsstrategi til neste konsert. Mm. Vi driver masse... Dette er jævlig nerd, så det skal bare være kjapt. Mm. Vi driver med Facebook-arrangement og typ lignende og sånt, sant? Mm. Og da, når alle... dagen før, hvis det er utsolgt, når alle sier sånn, åh, er nok så selger billett, er nok så selger billett, er nok så selger billett, så skaper du en enorm FOMO, og så kan du bruke det til neste konsert, ok? Eller neste år du skal spille i Oslo da. Dette var realiteten sist, nå er jeg et år eldre, skulle jeg si, eller et år lenger inn i bransjen, og det er enda større pågang på billetter, whatever. Så det er veldig salgstriks å kunne selge ut da. Det er jo det man drømmer om, på en måte. Men jeg har truet. Vi skal gjøre et ærlig og redelig forsøk på å promotere deg selv også, siden vi har blitt invitert ned dit. Så kom på Parkteater. Denne episoden kommer nok ut etter neste helg da. Men kom på neste konsert. Neste konsert igjen. Altså, vi fikser. Men det er jo en, dere kjenner jo til det, det er jo en grind liksom. Det er jo en evig grind. Og på en måte at jeg tror på en måte at man må hele tiden... jobbe hardt for å få ting til. At med en gang man blir litt sånn lazy og bare merker at ting går av seg selv, da varer det bare en stund, og så bare sånn, faen, må du hente deg inn igjen da. Ja, det er derfor vi setter litt pris på grind nå egentlig, for at vi vet at når vi da eventuelt blir store, så kommer vi mest sannsynlig ikke til å bare lene oss tilbake i sofaen og slutte, for da har du oppnådd da, men da må du jo fortsatt holde deg taket for å være der, sant? Jeg tenker at hvis det er den posisjonen man er i, så må man bare akseptere det. Men jeg tenker også at det kan jo være en fordel, sant? At du har vært gjennom alle tingene, og du vet at hvis ikke det går, så må du kanskje gjøre noe annet. Jeg tror det er få trappetrinn vi kommer til å skippe i den bransjen der, dessverre. Men plutselig har vi flaks, da. Ja, men vi har jo egentlig skippet noen trappetrinn, da, med tanke på din famous bestie. Ja. Men, hva kan jeg høre om Famous Bestie? Det er Fetisha Williams, hvis du vet hvem det er. Ja. Jeg kjenner hun litt. Hun kommer på konserten. Gjer du da? Ja, hun kommer. Oi. Det er jo kjempe. Da får jeg møtt henne gang nummer 2 i tillegg. Det er jo skikkelig kult da. Da kan man jo organisere. Jeg kan ikke det da, men... Vi sender henne bare melding etterpå. Ja. Du kan jo sende henne en snap nå. Eller en Instagram-melding. Bare si at vi sitter i... Ta et bilde av oss, og så sitter i studiet. At vi skal på Parkteatret. Nice! Nei, hun er jo... hun er liksom det største navnet vi prøver å få på nett nå, da. Men det må bare la seg gjøres med tanke på tid. Så, ja. It is. Ok. Jeg så faktisk at hun... Eller dere var liksom... Hallåen. Vi skal på Parkteatret og se Erik live. Så vi får treffes der. Yes. Jeg så at dere var på byen morgen, eller noe? Ja, hun hadde jo liveshow i... for det er egentlig et av våre mål, da, er å prøve å få til et liveshow selv. Ja. Fordi at det virker jævlig kult å gjøre, eller gi noe tilbake igjen til
publikum nå, altså at de investerer tid og penger i oss, at vi kan gi deg en opplevelse. Jeg tenker det litt på samme måte for deg når vi spiller konserter da. Og da ble vi invitert til å se hennes show i Bergen. Jeg misset dessverre ut på det, for jeg måtte jobbe, men møtte hun på byen etterpå. Og veldig trivelig dama, rett og slett. Så, men ja, det er egentlig neste spørsmål. Hva, hvis du måtte velge, eller da blir det feil, jeg får bare ta opprinnelig spørsmålet. Hvordan er det å stå på scenen når du er på konsert? Det er jævlig fett. Det er jo det. Det er en sånn, altså, det er jo sykt kult å kunne liksom fremføre låtene dine til andre folk, og få liksom reaksjoner, og på en måte, ja. Jeg hadde en prat med en annen rapper om det samme, da. Og så sa han at det er liksom den beste rusen, det å gå av scenen. Du kaller det sånn afterglow, som er liksom at det er akkurat som at du er bare helt oppe i skyene når du kommer ned. For når du kommer av scenen, ja. Når du kommer av scenen, og den, ja, er jo den følelsen. Du får jo mye adrenalin på scenen. Ja. Men jeg tror på en måte så henger det sammen også. Men jeg tror det bare beskriver litt hva den følelsen er. Og det er et eller annet som er veldig unaturlig med at du har så mange blikk og så mye oppmerksomhet på deg som skal gjøre noe på scenen. Og så hvis det går bra da, så kan den være en sykt høy da, en syk rus. Ja, jeg kjenner meg igjen, jeg har vært borte i lignende. Jeg vet akkurat hva du mener. Når du runker liksom, eller hva? Nei, men jeg også, jeg kan jo ikke snakke om det igjen, men du vet hva jeg refererer til. Jeg kjenner meg skikkelig igjen. Altså når jeg kom av der, det var jo første gangen jeg opptredde på en scene da, men fy faen, det rushet du har i deg når du er ferdig, du bare kommer av, nei fy faen, fuck, det er fantastisk. Fuck NRK, by the way. Man hater det godt. Nei, VGTV for the win, da. Nei, da. Men ja, jeg ser det jo veldig igjen på de musikerne som jeg jobber med i tillegg, at når de er ferdig, levert da showet, og liksom ses ned og sånt, at hele stemningen bare oser da. Det er de feteste kveldene på byen. Det er når det går bra på show, skjønner jeg. For da er det sånn, da bare flyter alt. Ja, alt bare går bra. Men det er jo også det motsatte, hvis det ikke går bra, så er det på en måte, da er det liksom ikke så fett, på en måte. Ja. Men da er det mer sånn, nei, faen, neste gang. Liksom. Neste gang. Det er jo da, opp og frem. Det er jo da som er tingene da. Da må vi en, noe som er, vi har jo vært inne litt i musikken, men selv er jeg litt mer enn deg. Men tenk da da, hvis du skulle gått ut på en scene, og 500 mennesker synger med på det du har skrevet hjemme liksom, hos deg, liksom. Det må være helt sykt. Det må være helt psycho. Ja, ja, det er veldig kult. Og det er også noe som er veldig kult med å høre. Jeg gleder meg liksom til, nå på mandag skal vi begynne å øve. Og det å høre låtene sine på anlegg, skjønner du meg? Ja, ja. Og ikke på headsetet hjemme som jeg selv, eller i studio er det sykt digg, for de monitorene, de er sweet. Da er det jo liksom crisp off, men å høre det på live PA. Men å høre det på et anlegg og bare sånn, wow, skjønner du meg? Ja. Det er helt vilt. Jeg gleder meg. Nå begynner å hype. Vi får pugge alle tekstene med da. Vi har jo en 8 timer, det er vel kanskje til Oslo, i bil. Ja. 6,5. Ja, jeg vet da faen. Vi får pugge hele albumet på vei ned. Vi skal synge høyest. Ja, vi stiller på fremst. Du kommer til å legge merke til oss. Ja. Det er absolutt. Ja, men Parkteater er akkurat sånn stor nok venue, sånn at du faktisk kan se folk. Ofte så er jo det sånn, eller du kan liksom, hvis du, det er alltid noen du får mer enklere enn øye på. Det er alltid noen som bare så meg og bare sånn, nei. Jeg skal gå i den tighte singleten, og så skal jeg presse de helt opp. Ja. Da får de i hvert fall, du kommer til å se meg. Jeg lover. Ja. Nei, men over på noe annet igjen da. Det er fortsatt musikkrelatert. Men jeg lurer på, du hører vel sikkert en god del rap da, antar jeg. Ja, jeg gjør jo det. Jeg tror på en måte at alle musikere er nerds, tror jeg, liksom. Ja. Det er liksom, man skal liksom, jeg skal ikke si at man skal ha et kult image, men jeg tror på en måte at hvis du er, jeg tror alle er, må være nerd hvis du skal være god i noe og sånn. Så jeg er jo kjempe nerd på rapmusikk. Men er det noen sånn artister du føler du kan sammenligne deg med? Sånn i tanke på stil? Ja, så det er jo på en måte, jeg føler jo at, jeg er ikke så glad i det ordet, men på en eller annen måte så er det litt det jeg holder på med, som er sånn conscious rap, på en eller annen måte. Ja. For det er veldig sånn,
jeg tror veldig mange syns sånne rappere er litt sånn cringe på en eller annen måte, for det, det er en veldig sånn tynn balanse mellom at du kan si for mye. Ja, det blir for conscious belærende. Igjen. Det blir, ja. Det er ikke noe kult, liksom. Men det å prøve å si noe i låtene, tror jeg, det synes jeg er kult. Ja. Nett kjapt forklare conscious rap. J. Cole. Ok, ja. For eksempel. First time. Men han er også en sånn som blir kritisert for å være, og han tror han er deep. Men så er det, og så har du Kendrick Lamar, for eksempel. Ja, og han blir mer akseptert for det, men J. Cole er en som på en måte man av og til kan... Ja, han jeg hadde en sånn video på TikTok der jeg sa liksom at det var to artister som jeg på en måte hadde endret mening om. Det var J. Cole og Mac Miller. Mac Miller er kanskje ikke så... Men J. Cole ser folk ofte ut på som kanskje rapper da. Ja. Og jeg digger han. Ja, det men gjør jeg Men jeg kjenner liksom at hvor det kommer fra. For det kan jo være liksom noen ganger så kan den balans... Eller det kan være liksom tynt med... Ja. Den overgangen mellom sier du prøver du å fortelle for mye eller skjønner ja, du prøver, altså jeg tror folk sånn kritiserer han litt for det der med og han folk føler på en måte og han tror han er det shit liksom jeg tror det på en måte går litt igjen i det men altså igjen, jeg er jo men jeg prøver hvertfall å fortelle noe jeg prøver å si noe og jeg tror også på en måte jeg ser jo jeg er jo på ingen måte en gangster-rapper, liksom. Nei, nei. Jo... Men må du ikke... Du sier at han blir... Eller Jacob blir kritisert for han tror han er the shit. Ja. Men hvis du skal lykkes i musikkbransjen, så må du egentlig nesten være din største fan og din største hater. Ja, ja, men ikke, ikke in that sense, på en måte. Ja. Men bare mer det at det blir for... Jeg tror på en måte... Jeg tror kanskje det du mener er at... Jeg tror ikke du skal mene at du er... Og jeg mener ikke at han er der, for jeg er fan, men at du er bedre enn noen, det vil man aldri være, skjønner du hva jeg mener? Nei. Det er jo sånn, det kan godt være at du digger det du holder på med, din største fan, men med en gang du føler at noen setter seg selv høyere enn andre, ja, det er det. Da blir det liksom, kan, skjønner du litt hva jeg mener? Jeg tror kanskje, jeg vet ikke faen. Jeg skjønner litt mer. Som sagt, jeg hører på den musikken Carl sender til meg. Men han er jo en conscious rapper, men han sier jo mye rart også, som det der med, kanskje jeg sier N-ord da, men hva var det han sa? Den der, jeg har bare stukket med meg, den der homies think they the shit, but they can't outfart me. Jeg tror en line han har. Har han sagt da? Ja. I en låt? Ja. What the fuck? Ja, det var før hun Ice Spice tok den linen, så... Ja, ok, ja. Det er bars. Ja, men igjen, jeg synes det er gøy, fordi da finner man en sånn fin balanse på at alt trenger ikke være seriøst. Mm. Og at det blir litt sånn, ok, det er gøy med mellomting. Jeg tror du har rett med noe der, at hvis det blir for seriøst, musikk skal være litt sånn gøy og sånn. Ja. Og jeg tror av og til når jeg på en måte er inne på feil spor, så er det litt når jeg tenker litt for mye på... at ting skal være så dypt og seriøst. For det skal være gøy, liksom. Det skal være lett noen ganger, sant? Det er en sånn balanse der. Men det skal liksom ikke være sånn her... At man... Det er litt denne... Det er ikke noe som... Folk tar på musikk for å føle seg bra og være glad, liksom. Det er ikke for at du skal, liksom... Og det er også litt sånn... Jeg liker på en eller annen måte noen ganger sånn trist musikk, men jeg har holdt meg inn der i mange år. For det... Det er et eller annet med at jeg vil at musikk skal være glad, og det skal få deg til å føle deg glad. Skjønner du hva jeg mener? Men jeg har lest en studie på det her, at musikk kan være med å endre mooden din enormt. Mm. At hvis du er lei deg og putter på trist musikk, så blir du mer lei deg. Og så vice versa da. Hvis du er lei deg og putter på glad musikk, så kan det faktisk endre mooden din bare med å sette på en dum låt som... happy da. Og hvis du er trist, hvorfor skal du sette på en låt som gjør deg enda mer trist? Ja, liksom? Det gir ingen mening for meg. Det er bare for å relatere da. Ja, men jeg er enig. Ja, og så er det sånn noe med å kjenne på følelsene. Det er en forsterker da, på en eller annen måte. Ja, det er rett og slett. Det forsterker følelsene dine. En forsterker. Der fikk vi litt musikk, litt musikknerding. Men ja, det er kult. Og så er det veldig kult med sånn at det kan vekke opp minner. Har dere sett det med sånne her folk som har demens og sånn, som ikke husker noe, eller de har demens da, så de har glemt ting, og de har glemt hvem familiemedlemmer er, liksom, og sånn, og så får de på en sang, og så bare plutselig kan de synge hele uten at. Det er helt crazy, det er magisk, liksom. Det finnes en dokumentar om det på Netflix. Sykt. Sånn musikk og demens. Men det er helt,
Det er helt vilt. Og jeg har en historie der som er med min morfar da, som akkurat døde. Så veldig trist det. Men han hadde demens da, og var på gamle hjemmet. Og da husker jeg liksom at min mor tok opp en telefon til han da. Og eller jeg sa at vi skulle ta på noe musikk, for han var veldig glad i opera da. Og så tok han opp liksom... så tok vi opp den og spilte den låten, og da kunne jeg se på han liksom, at han husket den låten, og han følte så mye, da, skjønner du hva jeg mener? Ja. Og når du er liksom gammel, og hodet liksom, du begynner å glemme ting, så er det veldig fint at musikk kan være liksom, noe sånn, litt sånn magisk, som kan få mene tilbake. Da. Mm. Det er sykt, men jeg har sagt det før, at hvis jeg ikke hadde vært musikkinteressert, så hadde jeg hatt faen så mye plass igjen. For at fytt i granskjøen, hvor masse sangtekster du egentlig kan, når du setter på en lista eller noe sånt. Det er helt sykt hvor masse du kan huske. Ja. Helt sykt. Det kan jo også, hvis du tar på riktig låt og riktig tid, det er jo billigste følelsen, liksom. Det er jo da. Plutselig så er det sånn, jeg liker ikke å danse, liksom, men plutselig så får det meg til å bare... Ja. Skikkelig groovy hofte. Og for min del, liksom, hvis du går ut på byen, og så har du en DJ som spiller dårlig musikk, så kan det ødelegge hele kvelden for meg. Ja, men det er make or break. Og det er sånn, men hvis det er bra musikk der, så er det sånn, plutselig så ender du opp med å drikke jævlig mye mer alkohol, du begynner å bli der mye lenger, du har det mye gøyere, skjønner jeg, men det har så mye å si. Men hva er bra musikk igjen da? Nei, det er jo individuelt, sant? Mm. Ja. Så det er jo sikkert noen som digger det, og det er bare sånn, faen. Ja, fuck det her. Stikker herfra. Heid. Har du noen siste anbefalinger med tanke på Plato da? Litt av målet til Eirik var å prøve å få flere fans / lyttere. Ja. Så hvorfor høre på din musikk? Altså, enkle svar er jo at fordi det er god musikk da. Og det er en bra plate. Liksom, det mener jeg da. Jeg føler jo også at, jeg håper jo etterpå, gjennom at det at jeg er for eksempel her og andre steder og promoterer platen min, kan gjøre at flere sjekker det ut. Og så er det opp til lytteren om de liker det eller ikke. Men jeg må på en måte putte meg ut der. Sånn at jeg liker det i hvert fall veldig godt. Sant? Største fan. største fan. Men det er jo da at hvis ikke, fordi at jeg har tjent litt penger på russelåter for eksempel, sant? Ja. Men jeg hater livet hver gang man lager en russlåt, for jeg synes ikke det er kult. Nei. Og da blir du brent så fort at du må nesten like musikken, eller du må like musikken du produserer. Ja, og for å kunne jobbe med det. Jeg har jo skjønt liksom at, på en måte, at jeg kommer til å holde på med dette uansett. Så jeg vil jo, hvis jeg har funnet ut at dette er det shit jeg digger, liksom, dette er min lidenskap, så vil jo jeg gjøre det best mulig for meg selv. Hvis jeg uansett skal holde på, så har jeg ikke lyst til å sitte liksom, og bare år på år liksom, og skrape sammen liksom, de der kronene for å få ting til å gå rundt, skjønner jeg mener, eller gjøre. Så jeg har jo lyst til det er derfor på en måte også jeg på en måte prøver å tjene penger på musikk, for det at jeg kommer uansett å gjøre det, så det er liksom ikke aktuelt for meg. Ja. Ja, men det er litt samme visjon som vi har på en måte. Altså, vi startet jo ikke dette her for å tjene penger eller bli rik, liksom. Men det som er så greit hvis vi hadde tjent penger, er at vi kan jobbe med det her fulltid igjen, og dette her er jo på en måte det vi har lyst til å jobbe med. Det kan gi masse muligheter, liksom. Plutselig så får dere mulighet til å ha det der liveshowet, dere, sant? Ja. Det har kommet til å bli en mulighet. Stay tuned. Det er allerede. Ja, sant. Men det er jo det er litt som Carl sier da. Kjøp en nytt kamera, da. Det er sikkert allerede dritbra, det kameraet. Men du skjønner hva det er. Ja, det er å bytte da neste da, i så fall. Da bytter dere det, sant? Nei, men da, vi var jo på fotobutikk her om dagen, og Herre Jesus Kristus, han kjærlig til Jarle, han som solgte oss lampe, han jobber på fotobutikken i byen, og han hadde sånne der 4-axis gimbal DJI-kamera, helt nytt, og det var helt psyko, så man kan bare kjøpe en sånn, kanskje, og bare gjøre ting på gata og whatever, der det var helt psyko og hatt noen sånne. Ja, hvor mye var det kostet? 100.000 kostet da. Ja, ikke sant. Og da, det er alt utstyret her inne, så da må vi selge alt og skrape sammen. Nei, lommerusk, ja. Det er ganske mange views, det er 100.000. I streams så er det jævlig mange, for å si det. Ja, da begynner det å bli, hva er 170.000 streams før skatt?
Er det 100,000? 160,000? Nei, jeg tror det. Jeg tror ikke det. Det er ikke 1 krone per stream. Det er vel sånn 50 øre. Eller. Ja, nei, 6 øre er det. Du må opp i millionen, selvfølgelig. Ja. Jeg tror det. Sånn, ja, jeg tror folk sier liksom 1 million eller 500,000 er sånn 50,000 etter folk har køtten sin. Ok, ja. Det er ganske lite, ass, i forhold til på en måte. Men det er jo sånn musikkbransjen er bygget opp nå, er jo at det er ikke penger i streaming. Det er de aller største da. De har så store tall. Men ja. Det er konserter som på en måte er konserter, eller kanskje merch, hvis noen greier å tjene penger på det. Mm. Nei, det er derfor, som en vis mann en gang sa, hvis du klarer å selge ut 200-300 billetter hver gang du, hver gang du spiller, og du skaper den hypen om at det er, og det er veldig, veldig inspirerende da du sier med at du har lyst å lage et show da, altså et sceneshow, og gi, bruke penger på å lage kult sånn at du, ja, skape at folk faktisk har lyst til å reise på en Erik Aas-konsert. Ikke fordi at nødvendigvis det bare er god musikk, men også at du får noe igjen for selve opplevelsen. Da. Og da tror jeg veldig mange begynner å innsjå at det nytter ikke bare å reise rundt og spille musikk lenger. Og da er jo det, for ellers så kan jo de, eller ja, jeg tenker også det er helt, helt viktig. Og jeg tenker også det at det, sånn er det i starten, at det er veldig mye investering, og du må gi veldig mye av deg selv for å få til ting på en eller annen måte. Og jeg håper jo at det fortsetter. Hvis ting går bra, så håper jeg at jeg ikke blir lazy og bare sånn, ok, nå kommer jeg med en DJ, og så kobler vi til, og så bare lipsynker du liksom. Nei, fuck da. Mener, det er jo, må jo putte inn arbeidet og gjøre det ordentlig. Det er jo litt liksom. Sånn med å tenke, nå jobber jeg 2 fulltidsjobber pluss det her, så jeg har egentlig 3 fulltidsjobber. Crazy. Ja, det, jeg skjønner ikke at det går igjen. Men tenk all, jeg sa jo da til min kjære også at hvis jeg hadde tjent penger på dette her, og brukt 8 timer av dagen min på kun dette yrket, hvor mye bedre den produksjonen her hadde vært, fordi at da har du faktisk overskudd til å kunne jobbe med det senere også. For det, altså det er så mye mer enn det du bare tror da. Og da, hvis ting hadde blitt litt fikset for oss med tanke på avtaler, eller gjester, eller whatever. Ja, sant. Tatt vekk litt sånn unnecessary shit da, så får du så mye mer tid til å fokusere på programmet, eller for din del musikken da. Hvis du hadde sluppet å, jeg vet ikke, gjør du alt selv, typ fra promotering til... Jeg har jo et team, men som vi har lagt opp, og jeg tror det gjelder for de aller fleste artister, det tror jeg på en måte er det at du må gjøre veldig mye selv, og du må gjøre nesten alt selv, på en måte. Og så får du heller hjelp til noen ting. Og sånn vi har lagt opp med meg, er jo at det blir veldig mye sånn at jeg har noen jeg kan snakke med, og har noen jeg kan dele litt av arbeidsmengden med. Men ja, gjør veldig mye selv. Men det er jo akkurat da, hvor masse tid kunne ikke du brukt på å utvikle ideer, eller skrive ny musikk, eller sånt, hvis du hadde sluppet og gjort masse av den biten da? Sikkert enda mer. Men det er også et eller annet med det å på en måte, når du gjør mye forskjellig, så holder deg litt sånn inspirert når du faktisk skal gjøre musikken. Men hvis du plutselig sitter der i studio og bare sånn, jeg har all tiden i verden, så kan det godt være at du sitter plutselig på skrivesperre. Jeg har ikke hatt det. Ja, det er, sånn, jeg, sånn, jeg digger å gå i studio. Skjønner du hva jeg mener? Mm. Og da er det liksom, da er det, får jeg igjen for alt det der tiden jeg har brukt på å skrive mails og sånn. Og det gjør et eller annet at denne kontrasten blir så, det blir et eller annet ut av det. Men jeg tror da, eller med tanke på min egen del, så har jeg tenkt på det masse, at jeg tror at dette, eller denne podcasten hadde blitt sikkert 10 ganger bedre, hadde vi sluppet å gjøre for eksempel redigeringsarbeid, eller ting, for at du blir litt fastlåst på, nå mikser ikke du selv da, men du blir litt fastlåst på gamle episoder, så du klarer aldri liksom komme deg til, altså jeg sier jo da til Karl Møppa på vei hit at, ja nå, jeg tenker egentlig bare på siste helg, nå må jeg slippe alt, og så må jeg bare fokusere på denne episoden, sånn at den blir så bra som mulig. Men jeg tror da at jeg hadde jobbet enda hardere med å prøve å bedre produktet vårt da, og legge i tid i det du faktisk har lyst til å legge tid i, i stedet for å måtte gjøre alt mulig annet. I tillegg da. Men det, ja, kanskje det er fint å ha litt kontrast, I guess. Men det er jo litt sånn, eller hvis vi skal på en måte snakke om det der å være humble da, på en eller annen måte, så blir du litt mer humble som på en måte, der du har, hvis du har gjort alt, så vet du også hvor viktig alt er.
Ja. Sånn at det ikke er sånn, ja, jeg har gjort mitt, jeg har bare sittet og pratet litt i 2-3 timer, liksom, fiks resten, du. Det er jo liksom da. Da blir man litt den der, ja, for dette er ofte sånn i produksjoner og sånn, og sånn er det med musikkproduksjoner også, at produsentene, de legger ned masse tid, skjønner du mener. Det er en superviktig jobb, liksom. Og jeg står jo, jeg føler av og til, liksom, jeg prøver å være så grei som mulig, men av og til så er det sånn, vi må fikse det der ene ordet, skjønner du mener, som jeg har fått på hjernen. Det er ikke gøy for noen andre å gjøre, liksom. At når jeg blir sånn super fastlåst på en eller annen idé, da, som skal være perfekt, liksom. Ingenting er perfekt, men jeg har jo lyst til at det skal være perfekt. Så, så nært som? Så nært som mulig. Og da er det sånn, jeg tror i hvert fall det at hvis du har vært og gjort mye forskjellig, så tror jeg du får en, på en eller annen måte, også en respekt for hos de du jobber med, på en eller annen måte. At det ikke blir sånn her, at du blir han av diven som på en måte skal bare komme og gjøre det gøye, skjønner du med det? Et eller annet med det. Ja, nei, men det er jo, man har jo snakket om, hvem har vi snakket om? Jeg føler vi har hatt den samtalen her før også. Kanskje det var med Lavran, faktisk. Eller Kabba, var det kanskje? Det var det kanskje. Ja. Jeg husker ikke. Og så sa jeg da at jeg vet faktisk, altså det tar jo per episode da, så er det cirka 10 timers arbeid. Og det er uten sosiale medieklipp. Ja, sosiale medieklippene tar tid. Oh my fucking god, om det tar tid. Og så deres redigering er ganske sånn, den er sweet, skjønner man. Jeg er sånn, jeg har minimalt med det, og det er jo sikkert også derfor TikTokene mine ikke går så bra, for jeg bruker ikke så mye tid på det, for jeg har bare tenkt sånn at, det er litt sånn som du sier, at jeg må bruke mestparten av tiden min på de tingene jeg skal gjøre. Og det å lage musikk, og spille konserter, og være en artist, så jeg kan ikke lage alt contentet mitt. Du kan heller få litt inside information når vi kommer til Oslo, så kan jeg fortelle deg hvordan du skal gjøre det. Hvordan du kan gjøre ting. Mot alle tips, liksom. Ja, ja. Nei, men det er da at, det er da som er så veldig kult med å drive podcast, da, er at vi kan kollabbe med egentlig akkurat hvem vi vil. Ja, det er nettet. Og lært så enormt masse siste 1,5 årene vi har hatt på, altså alt fra noen musikkartister til whatever, da. Og det, jeg føler jeg blir klokere og klokere hver gang jeg sitter med mikrofonen i hånden, da. Ok, nå er jeg med på allerede 53 minutter. Ja, ja, ja. Med og bare nørdet på musikk. Du, med han nørdet på musikk. Og igjen, det er jo Erik Aas artist episode. Så nå har du fått vete litt om han. Men nå skal vi gjøre noe litt mer kjekt. Fordi ser du på deg selv som smart? Ja. Ja? Fordi at dette har jeg hatt lyst til å gjøre ganske lenge, for jeg og Carl, vi er brødhue. Ja. Vi er ganske dumme. Det er bullshit. Neida, med døm, men vi er intelligente. Vi er dumme, men vi er intelligente. Ok, det er samme med meg. Jeg er dum, men jeg er intelligent. Og jeg, et av mine favoritt-tv-program da jeg var liten, da var Er du smartere enn en 50-klassing? Så jeg har rett og slett kukket opp noen faktaspørsmål som dere kan få lov å svare på og sånt. Og så skal vi rett og slett teste dekans generelle kunnskapsgaps. Ja, ok. Ja. Vi kjører bare, er Erik Aas smartere enn en 50-klassing? Yes. Så da skal jeg fyre opp spørsmålene, og så kan vi se om Deko blir kloke eller ikke. Jeg har litt ulikt av spørsmålet, alt fra naturfag til geografi til whatever. Det var selvfølgelig bare en nettside. Men vi kan begynne med litt enkelt. Og dette er sånn, jeg tror det er 200 spørsmål. Jeg har ikke screenshotet alle 200 da. Men det er 200 spørsmål, og så dette er sånn, 90% av alle 50-klassinger klarer å svare 9 av 10 riktige. Okay. Ja. Så de aller fleste klarer å svare på alt da. Ja. Ja. Så da skal vi se. Okay. Spørsmål nummer 1 er, hvilket år ble den første turen til månen lansert? Månlandingen er fake. Når den er lansert, eller når det faktisk skjedde? Når det skjedde da. Ja, det er 1969. Skal jeg tippe noe annet da, for å gjøre det interessant? Jeg, i magefølelsen min, så er det 1967, eller 62, men jeg sier 67 da. Carl Egil, det er 1969. Ja.
Så da, er du, da har du fått din feil allerede. Ja, ja, ok, det er ikke rom for flere feil. Nei, så da, da er det da. Hva er den laveste temperaturen registrert i universet? Er dette sånn folk kan, liksom? Det er sånn, jeg satt og pisset før vi skulle møte deg i sted. Ja, ja, ja. Så jeg gikk gjennom spørsmålet. Jeg klarte faen, altså jeg klarte halvparten av dette her. Ja. Laveste temperaturen mål? Altså nullpunktet. Og for å gjøre det litt enklere for deg også, Fahrenheit, da blir målt fra nullpunkt til toppunkt. Så den null Fahrenheit er ikke lov å svare. Jeg må ha i Celsius. For der kunne det ikke bare... Ja, det hadde jo vært et bra svar. Det hadde vært et veldig bra svar. Ja. Det var kanskje det var så kaldt da. Jeg tippet sånn her minus 224 grader. Minus... Hva som er målt? Har... Jeg sitter og... dette er faktisk da vitenskapen har tenkt seg frem til er fysisk mulig. Okay. Men det er bare kommatallet. De har reknet frem til et heltall som de faktisk har hittet. Ok. Ja, minus 300.000. Minus 300.000? Ja, ja. Det er sikkert så kaldt det blir. Er du dum i hovedet? Tydeligvis. Jeg kan ikke med temperatur. Du kan ikke med temperatur. Erik er faktisk relativt close. Det er faktisk minus 273,14. Så jeg tror vitenskapen har kommet frem til minus 272 eller noe sånt. Mm. Og så rekner de med altså, ulike kalkulasjoner og sånt, at det er mulig å komme ned til minus 270. Det er tenkt på et teoretisk nivå, fordi disse nivåene ikke er nådd i et laboratorium, selv om temperaturen veldig nær denne verdien har blitt oppnådd, er det som står. Ok, da er det nummer 6. Hva er det største landet i verden? Nei, kødda. Spørsmål nummer 3. Hva er det største landet i verden? Det er vel Russland, jeg. Ja, i areal. Russland. Det er helt sant. Vet du hvor, for ekstra poeng, hvor stort er Russland? Hvor stort det er? Ja, det er ganske stort. Hvor stort er det? Større enn Norge. Det blir too far for meg. Det går ikke bare inn. Det er 17 millioner kvadratkilometer. Ok. Det sier meg faktisk ingenting. Nei, det gjør jeg egentlig ikke det. Og oppfølgingsspørsmål. Jeg vet hvor langt det er fra Oslo til Bergen. 500 kilometer. For oppfølgingsspørsmål igjen. Dette er en fun fact som jeg kan. Hvor mange tidszoner går gjennom Russland? Uff. 8. Jeg tipper 12, jeg. 8. Det er 8 sikkert veldig bra. 10. Vi sier 10. Jeg mener å ha lest at det er 11. Så du er ganske close. 11 eller 13. Ja. Hva var svaret? Men det er sikkert... Da? Nei, det er bare fun fact som jeg kan. Det er ikke noe jeg har screenshotet. Ja. Ok. Hvor mange grunnstoff... spørsmål 4. Hvor mange grunnstoff er det i det periodiske system? Oh, fuck. Tipper 52. 52? Ja, ok. Ja. Var det mye? Jeg skjønner ikke om du ler av meg. Jeg skulle til å si noe med 60, liksom. 57 da, jeg vet faen jeg. Periodiske system. Det er jo sånn 5 rader ned og 10 bort. Ja, det er jo det. Og 2 på bunnen. Jeg mener, det er 52 det. 33. Det er 118. Fuck. Jeg trodde jeg snakket for mye. Nei, altså AU som er gull. Ja. Er jo 72 eller noe sånt. Okay. Som er et av de mest famous, skulle jeg si. Ok. Hvor mange ribbein har et gjennomsnittsmenneske? Det er ikke lov å ta på seg selv. Nei, det skal jeg... ikke på kamera. Men teller du sånn, en her, en her? Ja, 1, 2, 3, 4, og så nede. Sånn, så hver side da, så jeg tipper jeg har... jeg tipper 30 på hver, altså 60. 12. 12? Ja, hvis du ganger det med 2, Carl, så har du rett. Fordi at du har 12 på hver side. Oh, ja, så du har 24 totalt. Ok.
på et gjennomsnittsmenneske. Noen har færre, og noen har flere. Ja, jeg har 60 bein. Ok. Dette er et kontroversielt spørsmål, da, men vi tar det likevel. Hva er den estimerte alderen til universet? Universet? De fleste forskere er enige om at universet er prikk, prikk, prikk. 64 milliarder. Jeg holdt på å si sånn 50 000, men det er sikkert sånn menneske, jeg vet ikke. Det er Bibelen i rekning. Bibelen sier at jorda er et cirka 10 000 år. Ja, ok, vi sier, hvor mange år? Hvor mye sa du? 64 milliarder. År? Ja, for du regner fra The Big Bang, liksom. Ja, The Big Bang. Ja, ok, 64 milliarder, vil jeg si. Fy faen, det er gammelt. Ja, det er oldies. Altså, universet er gammelt røy, altså, det er da. Ja. Er det så gammelt? Det er helt vilt. Jeg har ikke peiling, skal jeg tippe noe da? Ja, bare tipp noe. Dette blir TikTok-seanse, så... Ja. Altså, det må jo bare tippe. Jeg vet at det ikke er 50 000 på siden, men tippa 50 000, jeg. Det er cirka 13,7 milliarder år gammelt. Ok, jeg var ganske langt. Så jeg hadde, og dette er som parentes, et av de grunnleggende generelle kunnskapsspørsmålene som alle bør vite svaret på. Står det? Dette er jo fucking... Da var jo han teknisk sett nærmere enn meg, da. Jeg var jo en hel milliard av... Ja, det er faktisk sant. Ok, hva er primærfargene? Rød, blå og gul. Er ikke det det? Eller er det rød, blå... Primær element, jeg vet ikke faen. Er det rød, blå og grønn, kanskje? For det er jo en sånn fargesirkel, sant? Og så har du liksom tre i midten, og så har du litt flere grønn. Jeg tror de for lys, og de for ark, eller maling og syn. Syn, de for... Oh my fucking god, jeg er mongo i dag, altså. Jeg tror de med lys, og de med liksom fast farge, er to ulike ting. Og jeg tror dette er sånn maling, hvis du skulle sagt primærfargene på maling. Ja, for det var jo noe som var... Det var regnbøen, det. Det er rogbiff. Det er ikke rogbiff. Dette er noe annet enn rogbiff. Det blir tiden stikker. Det er ikke rogbiff. Det er sikkert... hva var det du sa da? Det er rød og blå i hvert fall. Bare kjør på. Jeg må også på do, men du kan gå først. Rød, blå, og grønn, gul. Ja, gul. Rød, blå, gul? Ja. Det er riktig. Er det? Ja, det er riktig. For jeg tror rød, blå, grønn er lys. Ja, faen, er det jo... Fordi at, to farger, så blander du de, og så får du... Ja, men jeg tror hvis du blander lys, så får du noe annet enn hvis du blander fysiske farger. Ja. Jeg tror det er et eller annet sånt i hvert fall. Jeg mener jeg har lest det. Men i hvert fall de tre fargene der, så kan du blande alle fargene. Ja, da kan du... Ja, nettopp. Men gult lys fungerer ikke på samme måten. Så du må ha rød, grønn, blå. Ja. Tror jeg. Da, han bare gikk på dassen. Så med... Fortsett. Skal jeg fortsette? Ok. Ja. Hva er hovedstaden i Hviterussland? Belarus. Stemmer det? Jeg kan ikke si stemmer det før, men ja. Belarus. Hviterussland, Jeg vet faen jeg. Til deg som lurer på hva Belarus er, så er Belarus Hviterussland på engelsk. Å ja, fuck. Ok, faen, bare gi meg to skunder da. Den var sånn kåke svar. Den var Belarus. Belarus. Faen da, hva er det da? Hovedstaden, fasit. Jeg tenker sånn her, det er andre russiske byer. Har du han? Ja, men Hviterussland er ikke Russland, kjære. Nei, det er ikke det. Har du det er tydeligvis ikke smartere enn en femteklassing da. Nei, da er... Ja, ikke nærheten. Skal du på do? Ja. Bare spring. Du kan ta den imens. Ok. Hva heter hovedstaden i Hviterussland? Belarus. Han sa det samme! Han sa det samme! Belarus er Hviterussland på engelsk. Er det det? Ja. Åja, the fuck? Ja, men du er hovedstaden i Hviterussland, da. Nei! Samme som navnet, jeg vet ikke. Det heter... Mink? Minsk? Noe sånt? Ja, det er da. Minsk. Det er Minsk. Ja, det er Minsk. Ah, okay. Det er wild. Det er, du får den.
Ok, ja. Liten pause i quizen egentlig. Og så tar vi et par til, og så gir vi oss egentlig. Men hvordan er du smartere enn 5. klassing? Jeg? Nei, det har jeg aldri påstått at jeg har vært. Nei, dette har jeg. Men jeg tror jeg kunne banket opp en 5. klassing. Ja, hvor mange 5. klassinger tror du kunne tatt i en fight? Hva alder er de da? Hvor gamle er de da? Okay, 10? 10? Er det da? Shit. Du er 6 når du begynner 1. klasse. 7 i 2, 8 i 3, 9 i 4, og 10 i 5. Ok, og alle angriper meg på en gang? Ja. Ok. 4. Ja? Jeg tror på 5, da tror jeg de hadde overfalt meg. Så jeg tror 4. Fordi jeg tror på det tidspunktet der, så er det sånn, ett nok, så tror jeg de får det sjokket på seg. Jeg tror ikke de fortsetter å fighte, jeg tror de blir redd igjen. Så jeg tror, ja. Jeg tror på ett nok så er de nede, liksom. Så jeg tror 4. 4 kunne jeg tatt. Jeg tror jeg ville klart opp mot 10. For at du bare sparker alt du kan i begynnelsen, sant? Altså, fordi at de ligger jo i sånn sparkehøgde med tanke på hovna der, sant? Ok, ja. Så du bare nokker en i naso, en i pungen, og så... Ja, ok. Og nå snakker vi om hvor mange 5. klassinger vi tror vi kunne tatt i en fight. Oi. Har du noe for... 5. klassinger? Mm. De angriper deg på samme tid, liksom. Hvor mange 10-åringer har du tatt i en fight? 10-åringer? Ja, det er 5. klassinger. Jeg vet ikke størrelsen på en 10-åring, men... jeg tipper sånn 4. Det var det jeg også sa. Det er ikke bare like den jeg tror, altså. Altså, er det egentlig du som skal stå på parkteaterscene? Men det er jo sånn, altså, hvis du har så mange unger som kommer og angriper deg på en gang, det sånn, blir det mer enn det som overfaller de deg, på en måte? Ja, for jeg tenker sånn, nå er vi tydeligvis ikke smartere enn 5. Men hvis man er smartere, så kan du kanskje trappe dem på en eller annen måte. Ja. Det var litt... Vi tar et par spørsmål til. Ja. Hva er den vanligste typen diabetes? Type 1. Nei, type 2. Ja, det er type 2. Der er rekordet god. Og er den medfødt eller ikke? Ikke. Nei, den er ikke medfødt. Da hadde jeg i hvert fall fått en eller to riktig. Da vet jeg ikke svaret på selv engang. Hva er det minste landet i verden? Vatikanstaten. Ja. Er ikke det? Jo, Vatikanstaten. Hva farge er de olympiske ringene? Hva farge er de? Det er rød, blå, gul, grønn. Ja, sikkert. Det stemmer. Vi sier det. Du mangler en farge. Ja. Svart. Ja. Det er sterkt, faktisk. Svart er alle farger, var ikke det en ting man sa? Det er en blanding av alle ting. Denne kan du, så jeg vet at denne får ikke du lov å svare på. Ok, greit. Hvor stor er tissen til... hva var oppdraget til Manhattan-prosjektet? Jeg vet ikke hva Manhattan-prosjektet er engang. Er det oppdraget... Vet du? Ikke si det. Jeg tenker sånn her, jeg skal ikke komme med, jeg skal holde kjeft når jeg ikke vet svaret, for da kommer jeg bare med dumme ting. Nei, men det er, tenk, det er TikTok. Det er views. TikTok, sant? Ok, men da tenker jeg jo, jeg høres jo som sånn her fucking Ocean's 11-prosjekt, der de skal ta kjøre en speedbåt og hente en diamant fra et eller annet. Nesten. Nei, ok da. Men Manhattan-prosjektet. Nei, nå sitter det blankt. Hvis jeg sier at det kom ut en film om det for ikke så veldig lenge siden. For ikke så veldig lenge siden? Mm. Det er noe mafia shit. Hva film skulle det ha vært da? Project Manhattan, liksom. Er det en Oppenheimer, eller? Ja. Ja. Det er Manhattan-prosjektet var prosjektet til Oppenheimer. Nei, så det var utvikling av atombomber. Ok. Og kan ta to til da. Ja. Hvor
Hvor mange striper har USA sitt flagg? Du må svare sist. Det er holdt på å si 52. Jeg er ikke 52 stater, men nå sier jeg 52 på alle svarene. Det er 50 stater nå, men jeg tror det er 52 stjerner i flagget. Eller det har blitt endret. For jeg tror... Det er omvendt, tror jeg. Ok, omvendt. 50 stjerner og så 52 stater. Eller noe sånt, jeg vet ikke. Men hvor mange striper har da? Ja, sier vi det da. 52? Ja. Hva var det? 8? 13. 13, ok. Og så, siste spørsmål. Det er hvor jeg allerede dømt dommere enn en 50-klassing. Jeg tror det blir sykt mye dommere. Da er siste spørsmål. Hvilket dyr forårsaker flest dødsfall på verdensbasis hvert år? Det er mygg. Oh. Mygg? Jeg tror det er mygg. Jeg tror... det var jo en ting om at flodes, det var den som drepte mest. Det var en ting. Ja. Men jeg tror også sånn kuer og sånn, det er et nesten rart dyr som man ikke skulle tro. Ja, det kan være det også. Mygg. Jeg tror... det farligste dyret, det tror jeg var flodes. Så jeg tror vi sier ku hos meg. Det farligste dyret er flodes. Jeg tror vi sier ku. Ja, men det forårsaker mest da. Jeg tror, hvis jeg skal tippe selv, så er topp tre. Altså tre er typ sånn, som du sier da, flodest eller noe sånt. Og to tror jeg er hai. Men desidert da som dreper flest dyr i året, er menneske... Nei, det er mygg. Det er mygg? Det er mygg. Ja. Okay. Men menneske dreper jo menneske mye hyppigere enn mygg da. Men ja, da har vi fått erfart at både Carl og Eirik er mye dummere enn en 50-klasse. Yes, sir! Dette må vi nesten kjøre på gjester. Dette er sånn litt sånn Paradise-opplegg. Så, ja. Har du vurdert å søke noe reality-program eller noe sånt for å få litt mer publisitet? Du sa da at nå er du... Ja, det er jo på en måte sånn. Folk sier jo det. Eller liksom... Det er sånn... Altså... Ingen skam i å være med på reality. Men jeg tror på en måte at for meg så sitter det litt inne. Det er liksom ingen vei tilbake da. Eller kom litt an på hva du er med på da. Det er sånn man har sagt da at hadde 71 grader nord ringt, så hadde vi tatt telefonen. Det er den jeg liker da. Ja, 71 grader nord, så i alle fall. Det kunne jeg vært med på liksom. Jeg går masse tur. Ja, men jeg kunne sett deg på 71 grader nord. Ja. Jeg ser den. Det er bare... TV Norge, hook up. 71 grader nord. Neida. Men du hadde ikke stilt på noe X on the Beach eller Paradise eller noe sånt? Nei, det hadde jeg ikke. Nei. Nei, det kommer du deg aldri ut av. Nei, det er liksom, når du først har fått da kjennemerker, eller kommer an på hvor tidlig og hva du gir deg nå da. Men hvis du først har fått et dårlig rykte fra en Paradise eller en reality-serie da, at folk ikke har likt deg, eller du er veldig kontroversiell, eller hva det er bare, da sitter det langt inne og får vekt av ryktet, altså. Ja. Men det er ikke så, eller jeg vet ikke, det bare har ikke falt meg inn, egentlig. Jeg liker jo egentlig å se på de programmene. Og du gjør det? Ja. Men jeg prøver ikke å se det for mye, for jeg føler det er sånn tomt. Litt sånn tomt. Du bør heller, sånn tomhetfølelse av det. Du bør heller pugge generelle kunnskapsspørsmål enn å se på Paradise Hotel. Uten tvil. Nei, men vi er på en time og 15 nå, cirka. Mm. Har du noen siste ting du har lyst til å si? Eller noe du har lyst til å diskutere eller snakke om? Nei, altså, jeg tenker jo at hvis dere har noe, jeg vet ikke. Nei, jeg har egentlig fått spurt ganske greit om det jeg ønsker. Snakket litt om musikken, holdt det litt real, og så har vi fått en liten fin segment på slutten her. Ja, det er fint det. Ja. Så da har vi egentlig en veldig rap. Du da? Jeg kan jo se nett da. Jeg har... Notes da. Passet perfekt med denne Red Bull. Liksom. Ja. Kjære at Red Bull Norge er for hovedspåten, ikke da? Ja. Nå kan det hende at det her bare gikk forbi meg i sted. Men om vi spurte om det eller ikke. Men har du en dream collab? Liksom hvis du kunne collabet med hvem som helst. Hvem hadde det vært? Bisperk. Jeg tror jo på en måte at jeg hadde jo hatt veldig lyst til å samarbeide med Lars Vaular da. Ja. Som er på en måte Bergens liksom topprapper. Og som har holdt på lenge. Og, ja.
Men det er også et eller annet med liksom, jeg har liksom tenkt på det, dere, jeg vet ikke om dere på en måte, det er noen som på en måte advarer litt fra på en måte å samarbeide med heltene sine, skjønner du hva jeg mener? For det kan godt være at det kan godt være at det er fetest å bare ha det som helter, skjønner du hva jeg mener? Ja, i stedet for at det er ikke sånn at man må, så jeg er litt sånn blandet om det, hvordan det ville vært da, men jeg tror på en måte at det er kanskje det som sitter høyest for meg da. Jeg er fast bestemt på at vi skal podde med Gygo, ass. Da hadde jeg faen ikke holdt kjeft. Fy faen, jeg har så masse spørsmål til denne mannen. Han hadde sikkert hatet meg i etterkant. Men han pleier ikke så mange podcasts, gjør han det da? Nei, jeg har ikke hørt han på noe. Han har hatt 7.30, har ikke han da? Jeg tror det. Og så har han gjort veldig, veldig, veldig masse radiointervju og lignende i USA da. Han er jo kjempestor i alle andre verdensdeler. Men det er jo, jeg har jo en kompis som... Legit, han er litt sånn mystisk. Han er litt mystisk. Ja. Men det er da at vi får prøve å rissa hodet av Victoria Nadine på en podd. Og så får vi prøve å... Eller gå den veien da. Eller få på Johannes Lovlund, som er fotografen hans, for eksempel. Ja. Og så prøve å komme opp da. Men det er Ahmed Mamov, hvis du vet hvem han er. Han er komiker og vet masse på NRK og hva det er. Ja, jeg vet ikke. Og han sa jo da at bare bryte, gå inn i huset hans. Altså bare sitte opp kamera og alt, og så bare venter jeg til han våkner en morgen, og så bare sånn, haha, nå skal vi kjøre podd. Ja. Så vi vurderer litt da, men ja. Nei. Hvordan det hadde fungert da, men ja. Jo, jeg vet akkurat hvordan det hadde fungert, og det hadde vært rett på glattsela på politistasjonen i Bergen. Ja, okay. Men da er det siste spørsmålet egentlig. Hvem er din største inspirasjon? Sånn, av alle personene. Ja, whatever. Wow. Jeg har så mange da. Min største inspirasjon. Den er vanskelig, ass. Helvete. Jeg tror på en måte at... jeg vet, for det er akkurat som at jeg gir titel til noen, skjønner du hva jeg mener? Ja, ok. Og jeg har ikke lyst til... Ok, et av dine store inspirasjoner da. Jeg har jo på en måte... på en måte jeg har ikke lyst til å gi den titel til noen. Okay, nei. For jeg har for mange, jeg har blitt påvirket av så mange folk liksom. Jeg har så mange musikere som jeg digger liksom. Mm. Og jeg føler liksom at jeg kan ikke gi den til noen en person, jeg kan gi den til veldig mange. Ja. Og jeg føler på en måte at jeg er jo på en måte inspirert av alle, veldig inspirert av vennene mine, veldig inspirert av familien min, og veldig mange artister. Mm. Og jeg tar jo noe fra alle, på en måte. Men jeg har liksom, det er jo sånn, jeg vet ikke, men jeg har veldig mange store inspirasjoner. Men jeg tror vi lar den ligge der. Vi lar den ligge der, ok. Nei, men da har ikke jeg noe veldig masse mer å spørre om egentlig. Kjære til Eirik som kommer til noen som får podd. Takk for at jeg fikk komme. Of course, of course. Altså, vi takker ja til alle collabs vi har lyst til å takke ja til. Så ikke at vi skal si sånn, føler jeg spesiell hvis du får en episode. Men nå begynner det å bli såpass mange forespørsler og ting og tid og whatever. Mm. Så ja, hvis du blir invitert eller sånt, så er det fordi at vi faktisk genuint har lyst til å ha folk på da. Og da blir det litt mer ekte i tillegg. Så sjekk ut Eirik på Alta Socials og Spotify og alt det good stuff. Hvis episoden eller noen klipp kommer før han har spilt konsert i Oslo i Bergen, jeg skal prøve å gjøre det. Sånn at vi kan få noen views på det i hvert fall. Så kom på konsert, rett og slett. Sjekk ut albumet. Ja, det må du også gjøre. Deis, det var en snis. Ok, nå siste shoutouts. Kjære mamma. Shout out, mamma. Shout out, mamma. Snakkes neste vega. Peace.